Hei. Jeg var litt spent på om jeg ville se dere. Mens jeg satt og lurte på hvordan jeg skulle gripe an dette oppdraget, da. Så begynte jeg å bli litt nervøs, faktisk. Og så gjorde jeg et nettsøk på noen forskjellige profesjonsutdanninger for å se hvordan de ulike høyskolene og universitetene profilerer seg med tanke på bedrings- og mestringsperspektivet. Hører dere meg? Fint. Jeg lagde ikke noe sånn tid på toppliste, da. Men jeg kan si at det var ganske nedslående resultat. Og det som var aller mest nedslående, det var jo Universitetet i Oslo. De lå liksom på tiende. Mens ganske høyt opp kom jo faktisk for eksempel Ottar, Høgskolen i Buskerud og Vestfold, og Universitetet i Agder, kan jeg nevne. Men nettprofilering sier ikke alt. Jeg har ikke valgt det som inngang, da, for å si noe til dere her i dag. Kunnskapsgrunnlaget for psykisk helsearbeid versus psykiatri synes jeg er ganske vesentlig for å se hvordan dette legger betingelser for disse praksisene. Så skal jeg si litt om politiske føringer, og når vi kommer omtrent midt i, så kan de som da har tatt seg en liten blund, som synes dette blir litt tørt så langt på dag, bare vite at da kommer vi nærmere praksis igjen. Politiske føringer, det er altså utrolig viktig. Det gir rammer for praksis, og det gir oss muligheter til å påvirke praksishverdagen vår. Til å bruke kunnskaper, erfaringer og utvikle ressursorienterte og gode praksiser sammen med brukerne, som vi har hørt veldig strålende eksempler på i dag, da. Derfor så vil jeg starte med å si litt om grunnlaget for bedrings- og mestringsperspektivet, og hvordan dette står seg i de politiske føringene for helseutdanningene. I den forbindelse så skal vi se særlig på den stortingsmeldingen som kom i 2012, som altså heter Utdanning for velferd. Fra mitt ståsted, da jeg jobber i SEPREP, tverrfaglig utdanningsprogram, med å utvikle og følge opp utdanningsprogrammene, så treffer jeg veldig mange i ulike posisjoner og roller i psykisk helsefeltet. Utdanningene våre arrangeres jo lokalt. De involverer engasjerte ledere fra sykehus og kommuner, fra ulike profesjoner, veiledere, forelesere, brukere, pårørende, studenter. Og siden utdanningene startet for fullt i 1998, har vi forsøkt å bli stadig bedre på å samarbeide med folk som har opplevd psykiske helseproblemer på kroppen. De har en unik erfaring, og å få tilgang på den erfaringen, det gjør våre utdanningsprogrammer bedre. Og parallelt så har det altså vokst opp dette nye kunnskapsområdet, da, recovery, eller det som jeg har valgt å kalle for bedrings- og mestringsperspektivet. Og jeg er ikke den første som har gjort det. Som vi har hørt mye om i dag, da, så handler det om hva brukerne opplever er den beste hjelpen, hvordan en best kan oppnå mening og mestring i tilværelsen, hva som skal til for å ha innflytelse i eget liv, hva som skal til for å være en del av et sosialt fellesskap. Her i landet så ble dette perspektivet løftet opp med Stortingsmelding 25, som du også var inne på, Ottar. Den betydde et kjempestort skille i de politiske føringene for hele helsefeltet, psykisk helsefeltet, og etter hvert også selvsagt ROP-feltet i Norge. De nye tjenestene, ja, den ble jo fulgt opp, som vi vet, med opptrappingsplanen og med alle pengene. De nye tjenestene skulle være desentralisert, de skulle bygge på frivillighet, de skulle være fleksible, tilgjengelige, og brukermedvirkning skulle være bærende prinsipp i alle ledd. Vi som var så heldige å få være med på den store utflyttingen fra Dikemark, da, på 90-tallet, vi fikk kjempegode argumenter nå,
overfor alle skeptikerne som sa til oss at dette her går aldri, den og den er alt for dårlig, og det der kan dere bare gi opp. Da kunne vi stå sånn, og så kunne vi si, se her, det står her. Ingen skal bo på langtidsavdeling lenger. Nå skal alle ha bolig, og alle har krav på oppfølging for å kunne leve et liv på egne bein. Og det gikk veldig bra for veldig mange mennesker. Og psykisk helsearbeid, da, det er det nye kunnskapsfeltet som vokser frem i kjølvannet av stortingsmeldingen og opptrappingsplanen. Her er sykdomsperspektivet erstattet med et helse- og mestringsperspektiv, og tjenestene forankres lokalt, der hvor brukerne bor og lever. Hjelpen skal gis på brukernes premisser, og lakmustesten er om brukeren opplever hjelpen som nyttig, og at den er basert på likeverdig samarbeid. I dette kunnskapsregimet forstås mennesket som et subjekt, og kan ikke skilles fra sin sosiale og kulturelle sammenheng, som vi også har hørt mye om i dag. Hjelperen må først og fremst forholde seg til den andre som et menneske på like fot, og forstå og respektere den andres liv. I spesialisthelsetjenesten er det medisinske paradigmet rådende. Dette blir litt satt på spissen, sånn som Bjørneboe gjorde. Han sa at poengene står best på spissen. Men her er kunnskapsgrunnlaget basert på vitenskap, og derfor anses det som objektivt. Dette innebærer langt på vei at sykdom og diagnoser behandles som objektive størrelser, og de kan defineres på en bestemt måte og har en anbefalt behandling, uavhengig av hvem det gjelder. Vi ser økte krav til evidensbasert praksis, som skal være et korrektiv til fagfolkenes erfaringsbaserte kunnskap og kliniske skjønn. Dette kan ha store konsekvenser for relasjonen mellom behandler og pasient. Behandleren blir eksperten, og pasienten blir en passiv mottaker av en på forhånd definert behandling. En slik utvikling forsterkes av New Public Management-regimene, som er basert på styring gjennom økonomi og kvantifiserbare data. Heldigvis så er det jo slett ikke vanntette skott mellom disse kunnskapsregimene, noe denne dagen er et eksempel på. Vi trenger gode og virksomme behandlingsmetoder, men mange erfarne klinikere plages av standardiserte behandlingsdirektiver som overser hvor grunnleggende det er med en god og likeverdig relasjon mellom pasient og behandler. Trond Norre, som er en av de som har påpekt at psykiatrien og pasientene ville tjene på at psykiatrien tok innover seg kunnskapstilfanget fra bedrings- og mestringsperspektivet. Paul Gjerden, som er en psykiater i Skien, han hadde et innlag i Dagens Medisin i november, som kanskje noen har sett. Her kritiserer han helsemyndighetene for en autoritær holdning og faktisk ufaglige forenklinger i sin innføring av standardiserte retningslinjer, som er basert på at psykiatriske diagnoser forveksles med virkeligheten. Han mener at diagnoser i somatikk og psykiatri dekker så ulike fenomener at det er en tilsløring å faktisk bruke det samme begrepet. Han sier det finnes effektive behandlingsmetoder for mange ulike typer psykiske lidelser, men de forutsetter en grunnleggende relasjon mellom pasient og behandler, der pasienten blir sett og forstått som et unikt individ. Fra praksis så vet vi jo at det som er en bro mellom disse kunnskapsregimene, det er gode samhandlingsarenaer, hvor fagfolk fra ulike tjenester møter brukerne på deres premisser, og hvor alle har noe å lære av hverandre. ACT- og FACT-teamene, de ser ut til å være eksempler på en fornuftig samorganisering av folk med ulik fag- og erfaringsbakgrunn, og hvor brukererfaringer har en naturlig plass. Ikke minst har samhandlingsteamet i Bærum vist at det er mulig å skape arenaer for gjensidig læring, med utgangspunkt i å gi et tilbud til de mest utsatte brukerne som ikke har nyttiggjort seg noen tjenester tidligere. Så skal vi se nærmere på utdanning. For det er et springende punkt, synes jeg, i hvilken grad profesjonsutdanningene støtter en sånn utvikling da, mot sammenhengende og helhetlige tjenester på brukernes premisser.
stortingsmeldingen Utdanning for velferd 2012 fra forrige regjering, Stoltenberg-regjeringa. Den tar utgangspunkt i samhandlingsreformen, som betyr økte krav til helse- og velferdstjenestene i kommunene. Grunnen til dette er både at vi har flere som trenger tjenester i fremtiden, at kommunene skal overta flere av de oppgavene som spesialisthelsetjenesten tidligere tok seg av. Og denne meldingen tar altså for seg hva som kreves av utdanningene i helse- og velferdssektoren for å kunne gi gode, effektive, helhetlige tjenester som imøtekommer brukernes behov i fremtiden. Målet skal være kunnskapsbaserte tjenester som setter brukerne i sentrum. Det er mange som har pekt på at profesjonsutdanningene har vært innrettet på å beskytte egne profesjonsgrenser. Jeg vet ikke hvilke erfaringer dere har med det. Jeg er sykepleier, og jeg har blitt utdannet med et mantra om at ja, vi må bli trygge i egen yrkesrolle. Riktig nok kan vi samarbeide med andre, men vi må ha vår egen identitet og fagrolle på plass først. Og underteksten har kanskje vært en antydning om at vi kanskje også har forstått bittelite grann mer, eller er hakket viktigere som yrkesgruppe enn de andre. Ja. I denne utdanningsmeldingen da, så foreslås det noen konkrete endringer i utdanningene som skal bedre samarbeidet på tvers av profesjoner og forvaltningsnivåer. Målet er å tilby tjenester som styrker brukernes mestring og samfunnsdeltagelse. Og de konkrete forslagene her kan oppsummeres, eller jeg har prøvd å oppsummere dette da i 6 punkter. For det første, det skal bli mindre vanntette skott mellom fagbrev, fagskoleutdanninger og høyere utdanning. Det skal bli mulighet for mer fleksible utdanningsløp. For det andre, at helseutdanningene, leger, psykologer, ergoterapeuter og fysioterapeuter, de skal ha felles undervisning. Det er noen som har begynt med det allerede. Tverrprofesjonell samarbeidslæring kalles dette her, fra nå. I emner knyttet til forebygging, velferd, brukermedvirkning, samhandling. Og for det tredje, at utdanningene skal styrke kontakten med tjenestene. En større andel av praksisstudier skal foregå i kommunene, og sammenhengen mellom teori og praksis bedres. Her er det jo noen som er veldig godt i vei allerede, som vi også har hørt om i dag. Og for det fjerde, de sosialfaglige utdanningene, barnevernspedagog, sosionom og vernepleiere skal styrkes, og de skal i mindre grad rettes mot spesifikke tjenester. For eksempel så trengs kompetansen til en barnevernspedagog også andre steder enn i barnevernet. Det skal legges mer vekt på relevante praksisstudier her også. Og for det femte, overgangen fra studier til yrkesliv skal gjøres mer smidig, med traineeordninger og tverrprofesjonell veiledning. Og det siste, som vi vet allerede har skjedd i veldig stor grad, det er at videreutdanninger skal integreres i eller skal kunne bygges på til mastergrad. Ok, samarbeidet mellom utdanningsinstitusjonene og tjenestene, de skal i det hele tatt styrkes, og det skal legges økt vekt på forskning om hva som er effektiv forebygging, behandling og omsorg. Og det er verdt å merke seg at kravene skjerpes i utdanningene. Når vi avslutter en profesjonsutdanning nå, så skal vi vite hva som er kunnskapsbaserte metoder, og vi skal være i stand til å oppdatere oss om dette kontinuerlig. Utdanningspolitikken legger altså stor vekt på sammenhengen mellom utdanning, forskning og utvikling av nye metoder. Men det sies lite om hvilket kunnskapssyn som ligger til grunn når metodene skal være kunnskapsbasert. Fra et medisinsk ståsted så er jo kunnskapsbasert det samme som forskningsbasert, hvor gullstandarden er store kvantitative studier med kontrollgruppe. Slike studier regner seg for å undersøke hvordan en bestemt metode eller intervensjon virker. I det kunnskapssynet som har vokst fram gjennom et bedrings- og mestringsperspektiv, står imidlertid det vi kan kalle sikker kunnskap eller evidens på tre bein,
I tillegg til forskning hviler den på erfaringer fra brukere og fra fagutøvere sin praksis. Og i denne tradisjonen finnes det også et stort tilfang av forskning om brukererfaringer. Her har imidlertid kvalitativ forskning høyere status enn i medisinen, fordi disse metodene egner seg bedre for å forstå mer om fenomener, sammenhenger og opplevelser. Hvis vi ser på de store linjene da, i føringene fra Kunnskapsdepartementet, så er det tvetydig hvilken innbyrdes status disse to kunnskapsregimene har. Utdanningsmeldingen framhever høyskolenes fortrinn med å kunne utvikle nye kunnskapsbaserte modeller og metoder i tett samarbeid med praksisfeltet. Men det sies ingenting om at brukerne skal være deltakere i disse prosessene, eller at forskning om bedringsprosesser skal ha en naturlig plass i kunnskapsgrunnlaget. Likevel så må vi jo se på disse føringene i sammenheng med det store bakteppet som handler om lovfestede demokratiske rettigheter for pasienter og brukere til å delta i utviklingen av tjenester og tiltak. Nå har jeg kommet til det siste som gjelder politikk, og den er kort, hvis dere fortsatt henger på. I juni i fjor så la nemlig Bent Høie fram en strategiplan som han kaller Helse og omsorg 21. Og den fikk ganske stor oppmerksomhet, også fra brukerorganisasjonene, fordi brukermedvirkning er prioritert som strategi nummer for å oppnå bedre folkehelse fram mot 2021. Og i denne planen så står det riktig nok mye om utvikling av ny teknologi, det står om næringsutvikling og økonomisk vekst. Når det gjelder ROP-feltet, så er det kanskje ikke det vi aller først tenker på. Men det er vi som må si hva innovasjon betyr i praksis. Det er vi som må utvikle spreke og gode løsninger og utvikle arenaer for samhandling og nye samarbeidsformer. Og det skal alltid være sammen med brukerne. Nå hørte vi jo også fra England at denne tilnærmingen faktisk lønner seg økonomisk. Og jeg skal i alle fall skaffe den rapporten fra London School of Economics. Ja, det er faktisk en til her, for nå er det en langtidsplan for høyere utdanning og forskning som legges frem akkurat nå for Stortinget. Og her er prinsippet om brukerinvolvering veldig tydelig. Her står det at forskningsrådet og utdanningsinstitusjonene skal støtte brukerdrevne innovasjonsprosjekter, ha nært samarbeid med bruker og kompetansemiljøer i stat og kommune. Vi vet jo at det finnes en god del sånne prosjekter. Vi har hørt om det i dag. Et eksempel med Høgskolen i Buskerud og Vestfold sitt samarbeid med Asker. Et annet eksempel er Høgskolen i Hedmark sitt mangeårige samarbeid med Sagatun, brukerdrevne senter på Hamar. Jeg vet at det er en gjeng fra Sagatun her i dag. Sagatun ble etablert av Mental Helse i Hedmark i 2006. Det var et dugnadsprosjekt i en gammel sveitservilla på Hamar, ganske forfallent sted. Et av samarbeidsprosjektene med Høgskolen i Hedmark da, det gikk ut på å beskrive brukerstyring i praksis, hvilke mål og verdier som var bestemmende for virksomheten. I en rapport fra 2010 så ser vi at Sagatun viser seg særlig å legge vekt på respekt, åpenhet, likeverd og medmenneskelighet. Og dette har ført til stor grad av trygghet og tilhørighet for de som bruker huset. Likevel så har det også ført til at mange har kommet i arbeid senere. Sagatun lever fortsatt i beste velgående og har nå, i tillegg til å være møtested, regionale og nasjonale oppgaver knyttet til brukerstyring, i samarbeid med brukerorganisasjoner og med helsedirektoratet. Så, hvordan kan vi jobbe med å fremme bedrings- og mestringsperspektivet i helseutdanningene da? Og da skal jeg snakke om to spor. For det første, å involvere folk med brukererfaring i de etablerte utdanningene. Og for det andre,
om å utvikle felles læringsarenaer. Brukerorganisasjoner og enkeltmennesker har gjort et stort arbeid de siste 10-15 årene med å dyktiggjøre erfaringsformidlere. Nå er det ikke vanskelig å finne folk som er gode på å formidle egne erfaringer om hvordan store helseproblemer og sosiale problemer virker på kroppen. Hvordan det oppleves, og hva som er virksom hjelp. Noen høyskoler har ansatt lærere med egen erfaring, og alle høyskoler har i større eller mindre grad brukerkunnskap på timeplanen. Jeg må nesten tilbake til høyskolen i Buskerud og Vestfold, for de er jo pionerer. Så vidt jeg vet, så har Institutt for psykisk helse og rus nå 6 ansatte med dobbeltkompetanse. I SEPREP, utdanningsprogrammene våre, ønsker vi ideelt sett å belyse alle temaene i utdanningsprogrammene med innsidekunnskap fra brukeres og pårørendes ståsted. Vi har et stykke igjen til det da, men vi blir stadig bedre. Vi er opptatt av lokal forankring, og vi mener det beste er hvis vi kan bidra til å løfte frem nye stemmer i utdanningsprogrammene. Det betyr at den lokale undervisningslederen får hjelp fra brukerrepresentanter i styringsgruppene for utdanningene, fra erfaringskonsulenter hvis det finnes, eller andre formelle eller uformelle nettverk til å komme i kontakt med mennesker som kunne tenke seg å fortelle om erfaringene sine. Det kan også være lokale væresteder som holder på med musikk eller andre kulturelle eller kreative aktiviteter, som vi har hørt mye om i dag. Å rekruttere nye erfaringsformidlere innebærer et forarbeid. Den som ber om tjenesten må sette av nok tid til å gå inn i en prosess sammen med den nye foreleseren. Det må være tid nok til å forberede foreleseren på det stresset det kan være å stå frem i en forsamling og snakke. Særlig fordi tematikken kan være så selvopplevd og privat karakter at det er mye som står på spill i det å fortelle historien sin. Det betyr å gå opp sammen med foreleseren hva det kan være hensiktsmessig å legge vekt på, og hva det er lurt å avgrense seg fra i en undervisningssammenheng. Vi vet alle at erfaringen vi tar med oss fra de første gangene vi holder undervisning, det kan være avgjørende for om vi tør å gjenta sånne stunt i fremtiden. At den som ber om tjenesten bruker tid i forkant på å bistå med å bearbeide stoffet og formidler støtte og tro på at dette går fint. Det kan også være avgjørende for at undervisningen blir gjennomført og faktisk går fint. For dårlig forarbeid kan føre til avlysning fordi motet svikter. Behovet for oppmerksomhet og støtte under selve undervisningen varierer selvsagt. Det finnes flere pedagogiske virkemidler, og det beste er å avtale på forhånd. For eksempel om undervisningsleder skal tre inn med en hjelpende hånd hvis forelesningen stopper opp. Undervisningen kan framføres som et intervju mellom to eller flere, eller en samtale. Og det er alltid flere studenter eller kursdeltagere som er parat til å gi foreleseren tilbakemelding, når de vet at det er ønskelig. For mange forelesere vil det kjennes tryggest og komme raskt i dialog med publikum. For andre vil det være best å formidle sin egen agenda og historie først, for deretter å få tilbakemeldinger og gå i dialog med forsamlingen. Når undervisningen er over, så kan følelsene være høyst forskjellige. Fra å ha mislykkes, helt eller delvis, til å oppleve glede og mestring. Uansett skal han undervisningsansvarlig sette av tid i etterkant til gjennomgang og evaluering, sammen med ferske erfaringsformidlere. Dette er først og fremst for at undervisningserfaringen skal bli integrert som en positiv mestringsopplevelse. Ofte er dette en grenseoverskridelse og en framgang i egen utviklingsprosess, og kan hende et nytt mål som er oppnådd. Mange av erfaringsformidlerne har både potensial og ønske om å bli invitert til nye undervisningsopplegg. Noen går videre til å bli delvis eller heltidsprofesjonelle bidragsytere. Andre gjør dette i en periode av livet
hvor det oppleves meningsfylt og riktig å formidle egenopplevd kunnskap, for så å avslutte denne virksomheten og gjøre helt andre ting på nye felt. Det kan være arbeid eller studier. Noen søker på de nyopprettede stillingene som erfaringskonsulent. Undervisningstimer hvor brukere og pårørende opptrer sammen og også sammen med profesjonelle kan ha stor læringsverdi for tilhørerne. De får flere perspektiver belyst samtidig og i en dialogisk form. I det hele tatt vet vi fra evalueringer og samtaler med studentene at undervisning fra erfaringsformidlere har stor læringsverdi. Det er disse undervisningene som ofte gjør mest inntrykk og huskes best. Dere skal få høre et eksempel. Berit er moren til Oda. Oda er 25 år i dag, og opplevde under deler av barndommen sin at mor var utilgjengelig for henne på grunn av alvorlige psykiske problemer. Berit har gjennomlevd mange psykoseepisoder og har vært mye plaget av stemmehøring, angst og skremmende forestillinger. De har takket ja til å undervise sammen, og vi har møttes noen ganger på forhånd. Nå setter de seg på scenen i hver sin stol og holder øyekontakt med hverandre mens de forteller om erfaringene sine fra henholdsvis det å være mor med en psykoselidelse og å være barn med en syk mor. Inntrykkene fester seg til hukommelsen til tilhørerne og treffer hjerter og hjerner. Vi hører Berit og Oda snakke med hverandre og dele ulike opplevelser fra fortiden. Vi hører dem si unike ting til hverandre og oppdage hverandre på nytt. Vi hører dem si ting som ingen av dem har sagt til hverandre før. Vi opplever å være i et viktig møte hvor innsidekunnskap kommer fram og hvor ny viten skapes, både for dem og for oss som er tilhørere. Et år etter denne undervisningen sier Berit at det å være i en undervisningsprosess har ført henne til større selvinnsikt. Den mestringen og selvinnsikten jeg har opplevd ved å være erfaringsformidler er av en annen karakter enn den som oppstår i terapirommet, sier hun. Muligens fordi rollene er byttet om, og fordi det å undervise ut fra sine egne erfaringer krever at den går inn i historien sin på nytt. Ser andre sammenhenger og ser egen bedringsprosess over tid. Om hvilken betydning undervisningsoppdraget har hatt for Oda og for forholdet mellom dem, sier Berit at oppdraget har brakt dem nærmere hverandre. Jeg har ikke kunnet snakke sånn med Oda før nå, når hun har blitt voksen. Det virker som ting løsnet litt mer for Oda i tiden etter undervisningen, og vi har mer kontakt nå enn før, legger hun til. Det gir mestringsfølelse og opplevelse av å ha verdi, det å kunne dele erfaringer slik de gjorde i undervisningen. At de tunge erfaringene skal kunne gi mening og komme noen andre til gode, og kunne bidra til ny kunnskap, oppleves som å ta nye skritt fremover, avslutter Berit. Erfaringsformidlere, potensielle erfaringsformidlere, er avhengig av at vi som er i utdanningsinstitusjonene og i tjenestene, inviterer dem inn i forsknings- og utdanningsrommene. Og at de tilbys nødvendige og gode vilkår i form av opplæring mot moralsk støtte og anstendig lønn for arbeidet. Jeg har altså... Kan jeg få 3 minutter til? 1 minutt. Ja... Ok. Paulo Freire nemlig, han er jo en god referanse, for han har jo lært hele Brasil å lese og skrive. Han sier at ny kunnskap må framforhandles i dialog mellom likeverdige partnere. Og det leder oss til at vi trenger å tilrettelegge gode felles læringsarenaer for fagfolk og for brukere, hvor de kan møtes på like fot. Og et eksempel på dette, det har vi i samhandlingsutdanningen i Bærum. I høst startet det et nytt kull der. En av deres studentene er Espen Jahr, som har vært erfaringsformidler for oss i SEPREP og skribent for oss i mange år. Og i siste dialog har han skrevet om den første dagen på etterutdanning, som dere skal få en liten smakebit av til slutt. Uten å påstå at vi husker navnene på hverandre. Først den nødvendige presentasjonen. Hvem er hvem, og hvem er alle vi andre?
I en fargerik klasse skal jeg studere sammen med leger, psykologer, miljøarbeidere, sosionomer og psykiatriske sykepleiere. Vi har forelesning, det er mye å ta med til lunsj. Til slutt arbeid i grupper med pliktig frammøte. Jeg var uten frynsegoder her. I gruppen skulle de 7 medlemmene bruke sin kompetanse og reflektere om dagens pensum. Tenke på etiske og relevante innfallsvinkler, der min var like viktig som alle andres. Denne dagen vandret en museumsassistent og brukermedvirker hjem etter et opphold på 4. rad. Godt å være en av alle. Alle gikk hjem til sitt, jeg også.